På fredag så har nye Senkveld-premiere, og den forbindelse så tok programlederen, nemlig Stian og Helene, en liten løgndetektor-test på sjefen selv. Nei, ikke meg, men på Fredrik Skavlan. Se på deg. Ok, nei, men dette er greit. Er det rett å anta at det er den første løgndetektor-test? Det kan jeg love deg. Er det noe du absolutt ikke har lyst til å bli stilt spørsmål om? Nei. Tror du at du kommer til å ha veldig mye bedre seertall enn oss? Nei. Hvis du måtte ha en makker på Skavlan, kunne det vært Helene? Ja. Kunne jeg vært makkeren din? Ja. Tror du at det er gjevere å være gjest hos deg enn å være gjest hos oss? Ja. Litt. Synes du at vi har tyngde nok til å lede talkshow på fredagskvelden? Ja. Synes vi klarte oss fint, Fredrik? Ja. Er vi ferdig? Vi er ferdig. Så en psykopat vil også kunne bli tatt avslørt i den der, altså? Nettopp. Er ikke det? Jeg bare spør for en venn som snart skal i en test. Det var Stian og Helene der, som testet Skavlan i løgndetektortest, og som ble avsluttet at han trodde det var givere å være gjest. Bla, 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 bla. Ja, men det er det jo da. Det er det, faktisk. Ja. Tenk å være på Skavlan da. Tenk å være på Skavlan. Du drømmer om den telefonen. Hei, kan du komme på Skavlan? Men da må noe skjebningsvangert skje først. Å, er det det? Må jeg brekke beinet da, kanskje? Litt alvorlig. Mer alvorlig enn det? Ja, ja. Å, brekke skuldra da. Kanskje enda mer. Men du, hva tror du om nye Senkveld? Jeg er så klar for nye Senkveld. Jeg også. Frisk blod inn. Elsker Stian, elsker Lenin. It's gonna be one hell of a journey. Og I'm excited. Skal du være gjest? Det skal jeg. Åh, det gleder vi oss til. Jeg tror konklusjonen er, vi gleder oss til nye Senkveld med Stian og Helene. Så gleder jeg meg til å se deg som gjest. Eller til nye Senkveld med Helene og Stian, skal vi si. For det er alltid damen foran mann. Ha det.